Kjære landsmøte, forsvaret av Norge og norsk sikkerhetspolitikk er kommet stadig mer på dagsorden de siste årene. Det merker vi ekstra godt gjennom en stadig mer provoserende nabo i øst. Vi er nødt til å reetablere et balansert forsvar gjennom å bygge opp våres egen kapasitet som virker både beroligende og stabiliserende. NATO har ett eneste klokkeklart krav til Norge gjennom sine styrkemål, nemlig en fullverdig brigade med høy oppsetningsgrad og fire manøverbataljoner. En komplett brigade ligger inne i Forsvarets langtidsplan, men er ikke finansiert og har derfor begrenset verdi. Det må snarest etableres et program for rask komplettering av Brigade Nord og 4. bataljon, som sørger for en helhetlig realisering og tilstrekkelig finansiering. Altså et program på lik linje med programmet for innfasing av F-35 med løsninger for materiell, personell og bygg og anlegg. NATO har definert Nord-Norge som sin nordflanke og er det geopolitiske sentrum i Arktis. En fiende vil alltid prøve å utnytte svakheter i strukturen, og landforsvaret er nå en svakhet. En komplettering av brigadens et samvirkesystem vil kunne sikre oss mot et bredt spekter av trusler. Alt fra hybride trusler til et strategisk overfall som er dimensjonerende for strukturen. Og for å være ekstra tydelig, så er også Hærens helikopterkapasitet en del av det samvirkesystemet. Vi har dårlig tid. Det holder ikke å etablere 4. bataljon og få en fullverdig brigade først i 2028. Og vi kan ikke vente til 2026 med å få anskaffet stridsvogner og hærhelikopter. Med forsvarsminister og statsminister selvfølgelig fra Senterpartiet vil det faktisk være mulig å realisere en komplett brigade i tide. Da først vil vi få et balansert forsvar som trygger oss som nasjon. Så vær så snill og støtt om endringsforslag 301 og sikre en komplettering av Brigade Nord med fire mekaniserte kampbataljoner tidligere enn i 2028. Takk.